Jeg skrev et spørsmål på Facebook om dere studenter har tilgang til Excel. Og jeg har foreløpig ikke fått noen nei, kun ja, og 28 av den sorten. Og grunnen til at jeg spurte det spørsmålet er det at Excel er et eksempel på dataprogram som kan brukes til å regne ut statistiske størrelser. Det vi gjør i vårt fag er å regne ut en del på kalkis, og det er veldig sunt, for da vet vi hva som foregår behind the scenes, som det heter, hva som faktisk skjer. Og når dataen blir stor, og det blir store tabeller, og det blir mye tall, så kan vi ikke holde på en pitteliten kalkis, da bruker vi datamaskiner. Og et dataprogram som kan brukes til det der, det er Excel, og det skal vi så vidt begynne å se på i øving 4, neste øving. Det vi skal gjøre der, det er da at øving 4 egentlig er en vanlig øving, der du ikke trenger noe annet enn kalkis. Men det jeg har gjort i øving 4, det er det at jeg har laget en Excel-fil som du kan bruke i stedet for, eller i tillegg til, kalkis. Så når du skal regne ut forventningsverdi og varians og standardavvik, så kan du bruke kalkisen på vanlig måte. Og siden vi bare har stort sett har veldig få antall mulige verdier som vår diskret og stokastiske variabel har, så er det ikke så veldig mye regning på en kalkis. Men for at dere skal se at det også kan gjøres i Excel, så har jeg laget en Excel-fil der dere kan gjøre en del småting, og jeg skal vise dere det kanskje i dag, i hvert fall neste uke, når vi begynner på øving 4. Så bare ta enkel håndsopprekning da. Hvem er det som har Excel-tilgang her i klassen? Høgt opp? Ja, det er så å si alle, tror jeg. Så det høres bra ut. Jeg kan også nevne da at her har jeg lagt ut øving 4. Den ligger ute nå. Jeg ble ferdig med den i går kveld, og jeg laget også i går kveld en Excel-fil. Og den Excel-filen, den ser sånn ut som det her. Sånn som dette. Jeg vet ikke om dere ser dette der. Jeg skal kanskje blåse enda litt mer opp. Øving 4, som er innleveringsfrist 10. mars. Da har jeg laget den tabellen her da, som også er oppgaven, den jeg skrev inn. Og så har jeg laget her en kolonne som er x ganger p av x. Litt usikker på om dere ser det der. Og her har vi en kolonne som er x ganger p av x. Og her har jeg noe som heter x i andre ganger p av x. Og formelen for det her blir bare den blå ruta gange den grønne ruta, det er jo x ganger sannsynligheten. Altså x ganger vektinga. Og da kan vi finne x ganger p av x. Og så hvis vi bare summerer disse her, da får vi forventninga. Så hvis vi nå skal summere denne karen her, altså alle disse her nå skal summeres, da skriver vi her bare er lik, og så sum. Da ser du det kommer opp her, og så en parentes i den summen, og så velger jeg det her, og da får jeg 2,6. Og da har jeg funnet forventningen ganske kjapt, og det går nok en del fortere enn om dere bruker kalkis, men dere kan gjerne gjøre begge deler for å se at det fungerer på begge måter. Men det er klart at når det blir litt større sannsynlighetsfordelingen enn det her, at tabellene blir større, så blir jo Excel en del bedre enn en liten kalkis. Og grunnen til at vi bruker Excel er at det er alle som har det, og det gjør en del ting mye enklere i Excel enn en kalkis, og det er så utbredt, alle har Excel. Slik at vi skal ha det i bakhodet når vi nå skal regne ut en del forventning av varians, og særlig skal vi bruke det eksplisitt i øving 4 neste uke. Greit. Skal vi da gå på side 156 i kompendiet? Jeg har lyst til å ta et eksempel der, en gang til, for det var så mye teori sist gang, og jeg synes det var et viktig eksempel. 156, det dreier seg om en situasjon, side 156 i kompendiet, der det dreier seg om kjøp og salg av aksjer.
og prisen på aksjer, altså kursen på aksjer som det heter. Og den aksjesituasjonen vil bare starte med å skrive opp de stokastiske variablene, for det det som egentlig beskriver hele problemet. Og for å understreke det, så har jeg nesten ikke fått tekst her i oppgaven. Det jeg skriver bare det at x lik, og jeg skriver y lik. Det er alt jeg gjør. Og det beskriver nesten hele oppgaven. Jeg har ikke skrevet noe mer tekst. Så jeg har bare som et eksempel da, gjort det ekstremt her, og bare skrevet opp definisjonen av de stokastiske variablene, kurs, og det er samme som verdi da, eller pris, på aksje. Ja, jeg skriver ganske kort her på tavla. Og y er lik antall aksjer som omsettes. Og da får vi oppgitt en tabell, og det er to stokastiske variabler, ser vi, og da blir det en todimensjonal tabell. Og den ser sånn ut. Og da kan vi skrive her da, som en parentes bakom, at prisen kan være 70 kroner, 100 kroner, eller 130 kroner. Og her kan y-en, la oss se at enten så selger vi 80 000 aksjer i løpet av den dagen på den aktuelle børsen, eller 120 000. Vi kunne ha laget mye flere kategorier, men da blir det bare mye mer arbeid, og da blir kalkisen fort for liten. Men i prinsipp så er denne like komplisert som en hvilken som helst stor situasjon med flere alternativ. Det er bare at det blir mer jobb. Men jeg vil at vi skal greie det både på kalkisen og i Excel. Og så skjønner vi at når ting blir mer større og mer realistisk, så er Excel mer hensiktsmessig enn en liten kalkis. Ok, og det jeg har lyst til å gjøre nå, det er rett og slett å regne ut forventningsverdien e av x. Og jeg skal regne ut e av y. Og jeg skal regne ut forventningsverdien av omsetningen. Vi gjorde det forrige gang, men jeg har lyst til å gjøre det en gang til, for det illustrerer så mye. Og hvor skal vi starte den her? Skal vi starte med en læresetning, eller skal vi starte med definisjon, eller hva er utgangspunktet når vi skal finne forventninger? Expectation of x. Hva er det oppgaven spør om her? Hva er e av x i det virkelige liv? Det forventet verdi eller kurs på aksjen den aktuelle dagen. Så som sagt, det eneste vi trenger å gjøre, i det øyeblikket vi har skrevet opp hva x er, så er det bare å si forventninger av pam, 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 pam. Uansett hva som står her. Så nesten så enkelt er det. Men det jeg har lyst til at dere skal vise, hvor er det vi starter den her? Hva som kommer nå? Smeller vi på med tall med en gang, eller smeller vi inn med en formel først? Formel, ja. Og hvilken formel? En læresetning eller en definisjon? Hvordan læresetning da eventuelt, eller hvordan definisjon eventuelt? La oss se om vi finner e av x. Definisjon eller læresetninga til e av x. Det var vel kapittel 5, er det ikke det? Hvis vi går på side 131 i kompendiet, hvis vi slår opp der. 131 i kompendiet. Det her er definisjonen av forventninger. Og når vi har vekta, så er vi i mål. Men er det her den endimensjonale forventningen, eller den todimensjonale forventningen? Det er endimensjonale forventninger. Men her, i denne oppgaven her, her har vi jo en x og en y. Så kanskje det er
Skal vi se om vi skrev det opp her. Så hvis vi skal, så er det kanskje er noe sånt da vi skal ha. Hva er det vi skal bruke da? Skal vi bruke den formelen der? Eller hvilken formel skal vi bruke når vi regner ut forventningsverdien? De spør bare oppgaven her om den endimensionale. Så på tross at de bare spør om den endimensionale, og så ser vi at det er en todimensionale tabellen de har oppgitt her. Så på tross av at det er den todimensionale som er oppgitt, så er det en endimensionale de spør om. Og er det en endimensionale de spør om, så må vi bare skrive opp det. Og da er den endimensionale sånn, xi ganger p av x lik xi. Det er altså definisjonen, så vi skriver en def her. Så dette her er definisjonen av forventningsverdi. Dette er verdien for den liten x, og dette er hva for noe? Sannsynlighetsfordelingen eller vekta. Hvor tungt skal dette veie? Ok, man har skrevet inn det her da. Og hvor mange forskjellige verdier kan x-en ha? Tre forskjellige, ja. Nå skal jeg skrive opp en mellomregning som dere ikke trenger å gjøre, for jeg lyst til at dere skal se det i hvert fall en gang. Men den mellomregningen jeg gjør nå kan dere egentlig hoppe over. Nemlig x1 p av x lik x1 pluss x2 p av x lik x2 pluss x3 ganger p av x lik x3. Det er det som står her. For en sigma betyr sum, og da skal vi summe ut fra indeksen i lik 1 til Nils, og Nilsen her er 3, så da blir det x1 vekta, x2 vekta og x3 vekta. Og hva er x1 her da, den første verdien? Det er 70 kroner. Og hva er vekta da? En tredjedel, hva får du det fra? Det står den ikke der. Ja, for det er helt riktig. Det vi gjorde sist gang er at vi skal finne x'en lik 70, og sannsynligheten for en x'en lik 70, uansett hva y er. Og da regner vi ut av marginale sannsynlighetsfordelingene, og hvis vi går helt nederst på side 158, så ser vi at der ser dere, der har vi regnet ut da, på siden der, så har vi regnet ut de tilhørende marginale. Og hva er sannsynligheten for at x er lik 70? Det er en tredjedel. For det at x er lik 70, det betyr at da er vi her pluss 100 ganger tyngden til 100, og hvor stor tyngde har 100? Den er også en tredjedel, den er jo tilfeldigvis. Pluss den siste 130, var det? 130, ja. Gange, og hva er tyngden til den? Også en tredjedel tilfeldigvis. Og det blir, når vi setter inn her, og nå kommer kalkis. Og siden dette er bare tre ledd, så greier vi å gjøre det på kalkis. Så blir det 100. Dette her er kroner. En kurs er pris. Så det er 100 kroner. To strekk foran, to strekk bak. Så det her er en mellomregning som dere ikke trenger å gjøre, men jeg vil at dere kanskje skal gjøre det 2-3 ganger i deres liv, og så har dere det i blodet. Slik at dere kan svare ja på spørsmålet om dere blir stoppet på Storgata. Har dere gjort den mellomregningen her før? Så kan dere svare ja. Det er sunt å ha gjort det et par ganger i livet. Men det er ok at du går derifra og dit i øvingene, men ikke hopp over det der. Ikke gå derifra og rett på tall. Det er jeg ikke så veldig glad i. Hvis du går derifra og bruker formelen, da skjønner jeg, aha, det er sånn jeg tenkte, ja. Ja vel, da skjønner jeg. Og så går du dit på tall.
E av y, hva det for noe? I det virkelige liv, hva tolkningen av E av y, hva det betyr? E av y. Antall aksjer som omsettes, det ikke helt riktig, men nesten. For du sa bare dette uten å si noe om ta. Forventninger av antall aksjer som omsettes en gitt dag. Det rett. Forventninger av, pam, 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 pam. Det rett. Og det lik her, I er lik 1 til M av Y, I, P av Y lik Y, I. For her det Y oppgaven spør om. Og så spør om den endimensjonale forventningen, om du vil. Og når det endimensjonal forventning her, så det altså en tilhørende endimensjonale vekting av sannsynlighetsfordeling av y. Og nå gidder jeg ikke å skrive det mellomleddet, så nå går jeg rett på sak, som 80 000 stykk. Og hvor stor tyngde har 80 000? Det har en halv. Pluss 120 000 aksjer gange en halv. Og her det ubenemt. Et antall bare ubenemt. Du kan kanskje skrive per dag. Men et antall der synes det ok at vi ikke skriver noe benemning. For det ikke noe benemning. Men du kan kanskje skrive 1 over per dag. For å si at det antall aksjer som omsattes per dag. Men det ikke så nøye. Men kroner når det en sånn viktig benemning som det her. For kroner jo forskjellig fra dollar. Derfor så vil jeg at dere skal skrive kroner på kursen og prisen. Men et antall på 80 000 aksjer, det 80 000 både i Norge og i USA. Derfor så det ok å la den her ikke skrive noe på denne. Og da får vi bare slik at jeg har det rette her. Da får vi 100 000 blank. To strek foran og to strek bak. Så har jeg lyst til å vise dere noe her nå. La oss se her. La oss se en gang til på den her. Vi skal ta forventninger. Forventninger til x-en. Da tar vi verdien gange tyngden. Altså xi gange p av x. La oss se hva vi har gjort her i denne øving 4. Som ikke har noe med det å gjøre, men prinsippet det samme. Det vi har gjort, her har vi sannsynlighets... her har vi at x lik 0-7, og så har vi sannsynlighetsfordelingen her, p av xi. Og det jeg skal gjøre, jeg skal ta x gange p av x1, x den gange den, den gange den, og den gange den. Og nå kan dere ta fram kalkulatoren så vi gjør det her sammen. For det her viktig å gjøre første gangen sammen, for forstår vi det da, så... forstår vi veldig mye, da, nesten alt i den sammenhengen her. 0 gange 0,1, det tar vi i hodet, det 0. 1 gange 0,25 0,25. 2 gange 0,2, det 0,4. 3 gange 0,15, det kan vi ta på kalkis. Det 0,45. 0,15 gange 4, 0,6, ja. 5 gange 0,05. 0,25, ja. Bra. Og så tar vi en aller siste. 7 gange 0,05. Ja. Det stemmer. 0,35. La oss se hva vi gjør her. Det vi gjør, nå skal vi delete den her. Og så skal vi regne ut den her som vi vet er 0,35. Skal jeg vise dere hvordan vi gjør det i Excel? For det vi skal gjøre, vi skal ta 7, den cellen her, som Bjørnar 24, gange den cellen her, som C gange 24. Så vi ser det at bortoveraksen ABC, og nedoveraksen tall. Og da det koordinater nesten som et sjakkbrett, faktisk dette her. Excel-ark et sjakkbrett, der vi kan gjøre en del ting.
Så det vi skal gjøre, vi skal ta celle nummer Bjørnar 24, som denne, og gange med Klaus 24. La oss gjøre det da. Og da gjør vi sånn, og så setter vi er lik, og så tar vi og bare klikker på cellen, kan vi gjøre. Og så tar vi bare på gangetegnet. Og så trykker vi på den neste cellen vi vil gange med. Så der ser vi, den blå er Bjørnar 24, som skal ganges med cella Klaus 24, som den grønne. Og så trykker vi bare på enter-knappen. Og så har vi det. La oss vise det en gang til det her. La oss si at det sto sånn, og at alt var blank. Skal vise dere et lurt trikk, så kanskje noen av dere vet. Da starter vi med det her. Det blir den gangen den. Det blir er lik den cella gange den cella er lik null. Og så går de bare dit nå, og så tar de tak i hjørnet, og så drar de det ned. Og Excel har laget alle de multiplikasjonene bare ved å dra det ned. For da, den cella vi kopierer, det betyr å dra det ned, at ta den operasjonen som vi gjør her, gangingen, og gjør det samme på alle disse cellene. Og hva er det som gjenstår da? For å... Da har vi 70 ganger en tredjedel, eller tilsvarende. Da er det bare å plusse sammen. Summere. Den pluss den pluss den gir 100 i dette tilfellet. Men her, det vi skal gjøre nå, bare plusse sammen så karen der. Og måten vi gjør det på, at e av x da, så setter vi er lik, og så skriver vi bare sum. Og da kommer det opp, det er en kommando her, og så setter vi parentes, og så setter vi markøren inni der nå, og etter å ha satt markøren inni der, så bare markerer vi at det er disse vi skal summere, trykker på enter, trykker på enter, her er det 2,6 som er svaret. Ja. Ja, det er riktig, og det er et bra poeng du kommer med der. Det var ingen som hørte hva du sa, tror jeg, men, for du har ikke mikrofon. Men det er akkurat det eksempelet du sier, jeg skal komme til noe etterpå. Veldig bra poeng. Det har noe med omsetning og inntekt og sånn gjør, og jeg skal komme til det nå. Men litt av håndsoppregning. Hvor mange av dere visste det jeg har fortalt om nå, eller har sett det før og hørt om det før? Opp meg han. Ja, det er ganske mange. Og dette her kan vi bruke, og den her... Excel-filen her nå, den ligger ute på nett, og som er assosiert med øving 4. Og vi skal lage sånne små videoer og prøve på hvordan vi gjør ting, hvordan vi bruker både i regresjonsanalyse som vi skal komme med senere, for det er en del bra ting vi kan bruke i Excel. Da har jeg lyst til å gå tilbake til et viktig spørsmål som han adresserte. Og det er oppgave C, finn omsetning per dag. Det er oppgaven. Det er oppgaven. Hvordan er det vi angrep sånne oppgaver som dette her? Ikke bare sånne oppgaver, men vi hadde også en sånn trestegsprosedyre i forbindelse med kapittel 2 og 3 og sannsynlighetsregning. Men har vi egentlig akkurat samme prosedyre her, gjelder den prosedyren her nå? Finn omsetning per dag. Hva var steg 1 i metoden og prosedyren vår? Hvordan vi skal angripe en sånn vanskelig oppgave som dette her? Hva var steg 1? Observasjoner? Nei, det var ikke steg 1. En gang til. Norsk til matte, ja. Norsk til matte. Kanskje nå kommer jeg kanskje litt utenfor. Norsk
til matte. Men det er helt riktig som du sier, det var en av de tre objektene vi hadde, typene vi hadde, som var observasjoner, mengder og stokastiske variabler. Men det noe annet. Dette den metoden vi skal bruke for å løse for eksempel den type oppgave her eller andre. En relativ universell tilnærmingsmetode for hvordan vi løser den. Og etter at vi har gjort det, hva var steg 2? Finn formel, ja. Rett og slett finn formel. Og det kan være litt vanskelig, da. For det kan enten bety i kapittel 2 sammenheng, det Bayes lov, det oppsplitting av utfallsrom, eller det her for eksempel, skal vi bruke variansetninger, eller skal vi bruke definisjon? For det to veier til rom. Og det et litt vanskelig steg, men det i hvert fall et steg som vi erkjenner vi må gjennom. Og etter tredje og siste steget da, hva var det vi skrev der før? Hva var det vi skrev på det? Bare bla litt tilbake for å se. Hva var det vi skrev på den tredje og siste metoden? Tredje og siste steget. Ja, eller var kanskje det her det tredje steget det, og så hadde vi her et punkt 2 som var hva skal vi finne, og hva vet vi? Riktig. Så der ser du at dere gjorde en feil. Det bra dere våken. Finn riktig formel, det var det siste. Var det ikke det? Finn formel. Det var det siste steget det. Men hva var steg 2 da? Riktig. Hva skal vi finne, og hva vet vi? Hva vet vi? Spørsmålstegn. Hva skal vi finne? Og punkt 3 da, finn formel. Ok, dette her egentlig en universell metode som vi kan bruke for nesten alle oppgaver i kurset her. Og la oss prøve da. Finne oppsetning per dag. Hva vi skal finne, hva jeg spør om her da? Finn, vi må være enda mer precis. Forventa omsetning per dag. Så la oss prøve da, hva omsetning? Når vi vet at prisen er X, og vi selger Y enheter av det produktet, i det tilfellet her aksja, hva omsetningen da? X gange Y. Pris gange antall. Og det rett og slett x gange y. Og hva skal vi sette inn for x da, og hva skal vi sette inn for y? Jo, det vi skal finne forventa omsetning. Og forventa omsetning, det bare x gange y. Så dette det vi skal finne. Dette steg 1. Så hvis du kaller det en rød da. Så nå har vi gjort steg 1. Og det vi har gjort, vi har oversatt fra norsk til matte. Så dette og dette er samme tingen. Da norsk. Da matte. Fra norsk til matte. Ferdig med steg 1. Hva det vi skal finne, og hva det vi vet? Ok, hva det vi vet her da? Vi vet x og y, det en ting, men ikke nok med det. Vi vet jo vektinga. Hva
handler om de forskjellige. Vi vet sannsynlighetstabellen. Og dette er det vi vet, det som står der oppe. Så det vi vet på punkt 2 her, vet tabell P av x lik xi og y lik yi. Det er det vi vet. Ja, vi vet sannsynlighetsfordelingen. Det var punkt 2. Ok. Så gitt at det er dette vi skal regne ut, og det er dette vi kjenner til, sannsynlighetsfordelingen i den tabellen der, hvilken formel skal vi da bruke? Todimensjonal formel, ja. Og hvilken todimensjonal formel? Den generelle, kan du si, ja. Men vi kan bare stirre på den her, og så ser vi det. Vi kan faktisk slippe å bla i kompendiet. La oss prøve å finne det ut selv. Det må være på den formen her, noe ala. Men hvis det er todimensjonalt her, så må det være todimensjonalt der. Sånn, for de spør om to ting her, så det vi vet i hvert fall er at det er en sum her, og kanskje to er faktisk. Men det er i hvert fall noe her, p av xi og p av yi. For det at her er en x og her er en y, det er to variabler. Ok, da må vi ha en tilhørende todimensjonale vektinger. Og så sa vi det at det som står her, det er jo det som skal vektes. Men her er bare de stokastiske variablene, men det som skal vektes er de spesifikke verdiene til de stokastiske variablene. Og verdiene skrives det med store eller små x-a? Små. Så her blir det xi gange xj. Da summe over i og summe over j. Så det her, hvis vi kaller det punkt 3 da, her så er det punkt 3. Nå har vi funnet formelen vår, vi. Og vi tenkte oss til det. Vi tenkte ikke å huske det engang, for vi skjønner at okay, det er to variabler her, det må være en todimensjonal vekting. Og så hva noe n som hadde stått der, må det stå det samme der. Hvis det hadde stått e av x i andre y, hvilken endring hadde det da blitt på andre siden av ligningen? X oppe til andre, da. Da hadde det stått sånn. Slik at det som er hovedregelen her, er at det som står her nå, uansett hva som står her, det er den tilsvarende tingen som skal stå der. Ja, det har du også rett i. Bra, takk skal du ha. Her skal selvfølgelig stå en y. For her står det gange y, y. For det er xy her, for det er xy her. Det er helt riktig. Det skal ganges med sannsynligheten. Det har du helt rett i. Og her er det en dobbeltsum. For nå har vi sum i to retninger. Vi har sum i x-retning. Og vi har sum i y-retning. I to retninger. Slik at vi skal summe over alle mulige x-er nedover sånn. Og vi skal summe over alle mulige y-er bortover sånn. Så hvor mange ledd får vi her totalt? 6, ja. Så la oss bare prøve det. Allik. Tar vi den første først. Hva er x-en da? 70 gange 80.000. Og hvordan tyngde har 70 og 80.000? En tolvtedel. Pluss. Og så tar vi neste. For eksempel 70 og 120.000. Hvor stor vekting har det? 3 tolvtedeler. Og så setter vi inn her og regner, og så blir det ganske mange ledd. Og det er, nå begynner det å bli småkjip på kalkisen. Så allerede nå så ser vi da at kanskje vi skal prøve på Excel. Allerede her.
Men det går an å gjøre det på Kalkis, altså. Det ikke mer enn 6 led. Men når vi gjør det da, Kalkis eller Excel, da får vi 9,8 million. Og hva skal stå her da? Er noen benevning bakom? Nokia, for her er det penger som omsettes. Hvis vi skulle gjort det her i Excel, da har jeg vel gjort det sånn. Da har jeg bare kladdet litt den her da, for her er det ikke riktige greier, men det jeg vil gjort da, jeg har vel laget med en tabell, for det jeg trenger da, laget med en tabell som jeg kalte x gange y gange p av x, y, sånn som dette her. Sånn, og da har jeg laget med en tabell her, og så har jeg summert den etterpå, på vanlig måte. Dette her er egentlig bare en liten, hva skal jeg si, promotering av øving 4, og promotering av det faktum at vi kan bruke Excel for å regne ut øvinga, i stedet for, eller aller helst i tillegg til, Kalkis. Det skal vi ikke gjøre nå på øving 3, som vi skal gjøre senere i dag, men på øving 4 fra tirsdag neste uke, da legger vi den Excel-filen der, og da kan du velge om du vil bruke Excel, eller Kalkis, eller begge deler. Vi kommer til å vise dere hvordan det fungerer, for da kan dere sjekke svaret deres. Sjekke at det er riktig, rett og slett. Forutsatt at dere gjør det riktig i Excel, så har dere på en måte en mulighet å sjekke. Og sånn er det i det virkelige livet, at du har tilgang på Excel. Du har tilgang på en del verktøy. Ikke bare Kalkis, men også Excel og andre program. Og da er det fullt lovlig å bruke det. Derfor skal vi bruke det i øvingene og vise at det faktisk har en god nytte. Ok. Så, det siste avsluttende spørsmålet. Da tror jeg vi vil viske ut det her. Er det en sammenheng mellom pris og omsetning? Det er spørsmålet. Ja, det vil jeg si jo at det er det. Da er det to ting. Det ene er magefølelsen vår. Hva er det vi mener er rimelig og fornuftig? Jo, det er selvfølgelig en sammenheng mellom pris og omsetning. Vi vet ikke helt hvordan sammenhengen er, men at det er en sammenheng, det er vi ganske trygge på. Men det er ikke noe vitenskapelig å si at magefølelsen vår tilsier. I syns at, eller i føler at de er avhengige, det holder ikke. Men hvis vi kan dokumentere det ved regning, da står vi knallstert. Og det er det vi skal gjøre nå. Da skal jeg ta og finne en setning som vi skal bruke i den sammenheng, så dere kan få slippe å gjøre. Dere kan bare være på den siden vi var på med den tilhørende tabellen. Men øverst på side 155 så skal jeg bare vise dere denne setningen. Oppgave ABCD. Spørsmålet er X og Y uavhengig, er spørsmålet. Men før vi gjør det, da er det ikke alle spørsmålene her, eller alle steget her som kanskje er relevant. Men i hvert fall er steget der å finne hvilken formel vi skal bruke. Og jeg vil nesten si at steget her er også riktig. For hva er det vi spør om her? Altså vi må finne ut hva er det vi vet og hva er det de spør om. Og la oss finne ut da først da, og skrive hva er det vi vet. La oss bare prøve det. Hva er det vi vet? Vi vet, vi kjenner forventningen av X, og den var, ja, jeg hadde akkurat visket det ut nå, men det var 100 kroner, var det ikke det? Vi kjenner forventningen av Y, som er omsetningen, som var 100 000 aksjer per dag. Og vi kjenner omsetningen, som var det her, som var 9,8 millioner.
Det er det vi vet. Så hvis vi gjør sånn da, som det her, det er punkt 2, det er det vi vet. Ok? Hvordan formel skal vi bruke? Da kan vi enten bruke en læresetning eller en definisjon. Og dette er litt erfaringsbasert, om vi skal bruke det ene eller det andre, det er mange veier til rom i en del sammenhenger. Men at for eksempel, se på den setningen der, det der er ikke en definisjon. Det der er en setning, og den forutsetter noe, og den sier noe at dersom, hvis og bare hvis, X og Y er uavhengig, hva da? Da sier den bare at forventningen av produktet, det er bare det samme som forventningen av hver enkelt av de stokastiske variablene. Og la oss teste da. Test. Er høyre side lik venstre side? Spørsmålstegn. Av denne ligningen. Hvis det er likhet her, hvis den ene er lik den andre, hva da? Da er de uavhengige. Det er helt riktig. Men hvis det ikke er likhet her da? Da er de ikke uavhengige, altså avhengige. Det er rett. La oss teste da. Starter vi med venstre side. Men det er jo den tingen her. Så vi skriver bare venstre side på den der. Venstre side er lik 9,8 mil. Så tar vi høyre side da. Høyre side, det er jo E av den ene, gange E av forventningen av den andre. Og det er jo 100 kroner, gange 100 000 aksjer. Og det er 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, nok. Nei, ikke to strekk, en strekk. Hva er venstre siden? 9,8. Hva er høyre siden? Er det likt? Hva er konklusjonen? Bra. Avhengig. Dette her er ingen magefølelse. Dette her er dokumentert og regnet og begrunnet for hvorfor X og Y med den sannsynlighetsfordelingen som er oppgitt er avhengig. Det er en sammenheng. Vi sier ikke hva sammenhengen er, men at det er en sterk sammenheng mellom dem, det skjønner vi. Mellom omsetning og kurs, det er det vi påstår her. Og det har vi bevist ved regning. Da tar vi oss et trim.